Et Arduino-program kan deles inn i tre hoveddeler. Vi kan si at det består av struktur, variabler og funksjoner. Og nå skal vi se litt på dette med variabler. Så i denne snutten her så skal vi se på begrepet variabler, deklarasjon, tilordning, verdi, datatype. Vi skal nevne litt om konstanter og se på scope så vidt. Variabler. Variabler er noe som inneholder en verdi som kan endres. Og her bruker jeg en bøtte for å illustrere dette her. Jeg har en bøtte, jeg kan for eksempel fylle den med vann, og så kan jeg ha et popcornbeger. Popcornbegeret og vannbøtta har i seg selv ulike egenskaper, og det er jo klart at et sånt popcornbeger vil jo ikke holde vann særlig godt. Så derfor vil det være uegnet for å ha vann i. Og sånn er det også når vi skal programmere. Og dette her kaller vi datatyper. Sånn at popcornbegeret er en datatype, mens vannbøtta er en annen datatype. Og verdien som er oppi de, er den variabelen vi kan endre. Så hvis vi tar den vannbøtta, så kan vi da si at det er datatypen vann. Altså den bøtta her egner seg for å inneholde vann. Og så må alle variabler må ha et navn. Her har jeg kalt den liter vann. Og det er bare fordi at navnet skal være lett for meg å se og vite hva den variabelen her inneholder. Det er viktig å ha gode navn på disse variablene våre. Legg merke til at når jeg skriver liter vann, at jeg har en stor V i vann. Og det er fordi at når du skal ha et variabelnavn, så kan du ikke ha mellomrom. Og det er en sånn navnekonvensjon. Det finnes mange forskjellige, men den jeg bruker her, det er at hvis man har flere ord, så er første bokstaven i hvert ord skriver med stor bokstav, så er det lett å se, lett å lese at det står liter vann. Så skal vi se på dette med å deklarere og tilordne en sånn variabel. Så for dette eksempelet her, så kunne jeg jo da si at datatypen er vann. Så da vil det være vann som er datatypen. Og så har den navnet liter vann. Og så tilordner, ser jeg likestegnet, tilordner det verdien 0. Så altså vi har en deklarasjon av en type med et navn og en verdi. Nå er det sånn at i Arduino så er det ikke vann finnes jo ikke som en datatype. Men vi har noe som heter integer, eller som forkortes da med datatypen int, som er heltall. Vi skal se litt mer på forskjellige datatyper etterpå. Men int som heltall. Her har vi liter vann, som fortsatt er navnet som vi har på den, og så sier jeg 0. Så int liter vann er lik 0. Så har jeg deklarert og tilordnet deg en verdi. Etter du har gjort det, så kan du når som helst da endre innholdet i liter vann. Altså, sånn som eksempelet her nede, så står det liter vann lik 100. Så jeg endrer verdien av variabelen fra 0 til 100. Og det er det som er med variabler, at du kan endre innholdet med den. Så skal vi se litt kort på datatyper. Det finnes mange. Dette er de hovedtypene vi har i Arduino-programmering. Og Arduino-programmering er jo som sagt basert på C++-programmering, som er et veldig stort programmeringsspråk. Og disse her vil du også kjenne igjen mange av de i forskjellige andre programmeringsspråk. Int for integer er vanlig i stort sett alle programmeringsspråk, og den gir deg heltall. I forbindelse med Arduino så bruker den 16-bit, det vil si at den kan ha heltall fra minus 32.768 til pluss 32.767. Så det er det spennende de tallene kan være imellom. Så tallet kan ikke være større eller mindre enn de tallene, men det kan være hvilket som helst imellom. Og dette her bruker 16-bit lagringsplass på Arduino-chipen. Og så ser vi da på neste, som er long. Og den er da heltall fra, det er så stort nummer, jeg klarer ikke engang å si det. Og det bruker 32-bit. Og så har vi noe som heter float, der du kan ha desimaltall. Det er også 32-bit,
men der du kan ha en desimal inni dette her. Veldig mye av de tallene dere kommer til å bruke i programmering vil ofte være heltall, og dere vil ofte bruke integer som den. Men av og til så er ikke det stort nok, og da må man bruke long, og hvis du trenger desimaler så bruker du float. I tillegg så har vi noe som heter byte, som er heltall, som er mellom 0 og 255, som er 8 bit stort. Når vi ser på disse fire øverste her som har med tall å gjøre, så kan man tenke, ja, hvorfor bruker man i det hele tatt byte og integer når man har long? Og det er rett og slett fordi at prosessoren bruker lengre tid på å behandle tall, jo større variabel du bruker. Så hvis du bruker long, så setter han alltid av 32 bit plass til det, og beregner det som et 32 bit tall, uavhengig om det er 0 eller 2 milliarder. Og det gjør jo at når han skal gjøre beregninger, så bruker han lengre tid på long enn han bruker på integer. Byte 0-255 kan være greit å bruke når du skal små. Og det går jo også da raskere, det er bare halvparten så stort som en integer. Så kommer vi til tekstvariabler, og da har vi string. Og legg merke til at her har vi string med liten s og string med stor s. Og det er forskjellige varianter av dette. Den med liten s, den har da en array of characters, altså en serie med bokstaver som man setter sammen. Mens string med stor s, der har han en tekst, et tekstobjekt faktisk. Der kan han gjøre flere ting med det, sånn som for eksempel når du skal sette sammen tekst og sånt på en bedre måte. Så har du character, som er altså enkelttegn eller en bokstav. Den baserer seg på ASCII-koden, som er et 8-bit-tegn. Så den har en tallkode fra, nå husker jeg ikke helt, men jeg tror det er minus 127 til pluss 128. Som er tallspennet de tegnene kan være imellom. Og det betyr at du får ikke alle mulige tegn i verden, men du finner æ, ø og å. Den er da mindre enn hvis du skal bruke string, enten med en stor eller liten s. Så har du en annen variabel som er boolean, som er enten true eller false. Og den er veldig kjekk når du skal sjekke om en eller annen betingelse er oppnådd. Har du trykt på en knapp, ja eller nei? Og den bruker 8-bit, og er veldig rask å behandle datamessig når du skal ha bare sånn ja-nei-svar. Og til slutt så har du da en matrise. Og en matrise, du kan tenke deg til et ruteark, eller en serie med ruter, der hver rute er en variabel. Da kan man si at det som er i den første ruta, hvis man skal ta i det, så er det indeks nummer 0. Så kan man da på en måte gå inn og spesifikt se på hvordan du får tak i informasjon i det. Det finnes andre datatyper på det i Arduino-programmering, men også i andre programmer. Men dette er de hovedtypene. Og jeg har lenket til så at dere kan se de andre typene også. Sånn veldig kort om konstante og variabler. Altså, det er noen ting som ikke endrer seg. Altså, du kan definere noen konstanter. I Arduino-programmering så er det noen sånne som er forhåndsdefinert. Sånn som for eksempel, vi så i Blink-programmet der vi har high og low, der de er konstanter. Så du kan skrive high eller low, og så gir det en spenning på eller av, for eksempel. Og de kan du navngi og bruke litt på samme måte som variabel, bare at de kan du ikke endre verdien på i løpet av programmet. Så avslutningsvis så skal vi se litt på dette med scope. Og scope er der du har definert variabelen, hvor virker den hen i programmet. Så nå har vi et fint lite dokkehus her, og hvis vi tenker oss at dette dokkehuset er programmet vårt, og der hvert av rommene er en del av programmet. Så hvis vi definerer variabelen utenfor dokkehuset, så kan den variabelen leses til og skrives til i alle deler av programmet. Da vil den være synlig for hele programmet. Men hvis vi da for eksempel heller definerer variabelen inni en del av programmet, sånn som er for eksempel på kjøkkenet, så vil den bare være synlig for den delen av koden som er innenfor den kjøkkenet, eller den funksjonen, og vi skal se mer på funksjonen senere. Så hvor du definerer variabler er også viktig. Og det skal vi se på når vi skal se de praktiske eksemplene også. Så det er altså det vi så på i denne videoen. En variabel
er noe som vi bruker for å beholde en verdi som vi kan endre. Det finnes konstanter som ikke kan endre verdi. Vi deklarerer variabler med å si hvilken datatype de er, og vi kan tilordne de en verdi. Og scopet er hvor i programmet denne kan brukes.